Som kjent spilte September Wren sammen med Stavanger Symfoniorkester i Byparken lørdag 22. august. NRK har ikke enerett på TV-opptak, men er til hvis meg skal lyde over linjen med fotografi og Elise Larsen. Veldig mange møtte opp til det de trodde skulle være en gratis konsert, men den gang ei. NRK hadde forlangt alle sponsorskilt å fjerne, og dermed kostet en forhåndsomtale til gratis konsert 250 kroner. Rekten nok kunne man få rimelig å stå på så lenger bak i parken, men allikevel. Mange som måtte ta til takke med å stå utenfor fordi de ikke visste det kostet penger. Gjøre det så solidt ut. Folk flest applauderte, både de som stod i og utenfor parken. De hadde vist hatt det gøy. September Wren stilte velvillig opp til fotosession, og prosjektet ble vist kanskje en CD. Alle parter uttatt at de var fornøyde. Men det ble ikke en til. Publikum sto ikke i fokus denne lørdagen. Dessuten hadde NRK allerede begynt å demontere utstyret.